Hei sann, i dag skal jeg prøve meg på en kort tur. Vi på enden av flyplassen, så her flyr flya inn og ut over meg her. Så vi skal ned i et landskapsvernsområde, Ravine ved Gardermoen. Fantastisk fint. I dag det tåke, litt støy av biler som kjører forbi her. Når du kommer videre ned i hølet her nede, så blir det kjempebra. Og nå hører jeg fly om meg også. Nå det vanskelig å se, for det mye tåke, og det jo på Gardermoen også. Men jeg tenkte jeg skulle ta dere med på denne turen her. Og nede her så det også en minnelund i forhold til et fly som styrtet her. Så det kan vi ta oss og komme litt mer tilbake til historien her nede etterpå. Så bli med på en litt sånn rask joggings power walking tur nede i ravinområdet på enden av flystripa på Gardermoen. Det to runder på denne løypa nede i ravinene. Det en kort og en lang, så vi får se hvem vi tar. Det ser vi an. Det kan være glatt her nede. Det jo litt av elv som renner nedi her også. Men det fantastisk fugleliv, vet jeg i hvert fall. Jeg har gått her mange ganger før, og utrolig fint planteliv. Så bli med, så får vi se om tåka letter litt ned, mer enn nedi her. Og som du ser, her ser du jo lys for de flya som kommer inn. Så vi går, starter turen med å gå under flyene som kjører over. Så det utrolig perle som ligger i nærheten av flyplassen. Starten av stien så kan man også se gamle bunkerser som her fra krigen i Norge. Dette var noe av det var veldig mye av der flyplassen i dag også, som blir borte, men man ser stadig rester etter det som var. Det satt opp mye informasjonsplakater rundt omkring nå, og på tre bak der nå så det et ekorn som løpte oppover. Det ikke sikkert lett å se det, men her står det litt om grunnvannet. Så det fint å lese seg opp på turen her, så en tur som anbefales. Der føk ekornet oppover gitt, så vi får løpe videre. Etter ca. 1,5 kilometer så begynner det å gå nedover, så det greit å passe på så man ikke glir. Nå det vått og mye løp på bakken, så da kan man ikke løpe nedover her nå, men nå går det helt ned til
bunnen nedi ravinene her. Så det blir kjempefint her nede. Magisk med den tåka som ligger ute. Ja, i 10. mai 1945, krigen var over, 20 engelskmenn var på vei over hit, og dårlig vær. Og fra parkeringen og ned hit så er det 1,7 kilometer, og etter jeg har vært bort på... Sånn, da har jeg bare litt over en kilometer igjen, og da går det sånn sti oppover. Vanskelig å se at det er bratt, men det er bratt. Og sånn er det jo. En fin sånn sti oppe her. Nå er det ganske vått og litt sleipt, så jeg ville vel valgt noen gode sko, så dette kan bli våt på beina. Men jeg tok den lange løypa, så da ender jeg vel på en 4-5 kilometer, tenker jeg. Jeg stoppet det godt litt jevnt, så jeg har ikke hatt noe pauser, sånn store pauser i hvert fall. Så. En god time har jeg brukt på turen. Og det er deilig.